tenker at digital dømmekraft nødvendigvis ikke noe man kan lære i forhold til å bare lære om medier. Digital dømmekraft er noe jeg mener ikke finnes. Det finnes noe som heter dømmekraft, og det er også noe som utvikler seg over tid. Det er en ny generasjon, og de vokser opp med internett. Fornuftig bruk av internett må være et nært samarbeid mellom lærer, klasselærer og foreldre. Vi voksne har et ansvar. Det å være på samme arena som det barna er. Vi må være forbilder. Vi må lære dem å se hva ungen møter ute. Altså, de er jo frivillige på Face, og de fleste leser VG og sånt, så da kommer det kanskje til å bli lettere å henge med, da. Vi snakker ofte med elevene om viktigheten av å passe på passord. I begynnelsen av semesteret så pleier vi å inngå en kontrakt. Internett er stort når de er så små at de må ha en veileder. For de er nødt til å undertegne på at de skal bruke internett på en fornuftig måte. For å kunne bruke internett fornuftig, så mener jeg at det må ligge en eksisterende forkunnskap der. Jeg synes ikke Facebook og internett utenom undervisningen har noe i en skoletime å gjøre. Det er dette de interesserer seg for, og det treffer dem kanskje mye mer enn bøker, som i gamle dager. Jeg ser at mange av elevene er på Facebook, og de er mye på nettet på fritiden. Noen av de også vennene enkelt av assistentene på skolen. Det jeg trenger er nok egentlig midlene, de fysiske midlene. Jeg skulle ønske vi kunne få et litt materiell. Datorer, ordentlig bra datorer med god programvare. Et konkret undervisningsopplegg som vi kan ha for våre elever. Det man trenger er flere lærere som tør å gå ut og prøve det som er på internett selv.